Ingrid, nei! Det er ikke lov. Du har ikke lov til å spise av huset. Det snakker vi om i sted. Det er faktisk papp. Det er papp. Er det papp? Det der er papp, men det er bare pettkake som er livet. Inger, står nå klar. Spill. Ingrid, hvordan er det å være prinsesse på skolen? Skolen? Hvordan da? Nei, blir du behandlet som alle andre, eller får du en sånn rød løper hver morgen, så kommer du sånn ta-ta-ta på skolen? Jeg blir behandlet som en vanlig jente. Ok. Det er ikke sikkert alle kjenner meg igjen heller. Nei. For jeg er akkurat som alle andre, og alle behandler meg som alle andre også. Ja. Så jeg er liksom, i virkeligheten så er jeg en helt vanlig jente. Når jeg var liten så visste jeg ikke en gang at jeg var prinsesse. Nei, det er ikke så lett å vite da. Jeg døper deg, Elias. Må hell og lykke følge deg og ditt mannskap i din ansvarsfulle gjerning langs den norske kyst. Men du, har du noen planer? Hva har du lyst til å bli når du blir stor? Da har jeg lyst til å bli kronprinsesse. Ja. Det er jo veldig fint. Kjære bestemor og bestefar. Vi vil gjerne lese et dikt for dere av Haldis moren Vesas. Og være i livet. Den som er rik vil ha seg et hus som er såleis bygd. At alle som høyrer til huset, kjenner det godt og trygt. Og såleis at fremmande hjerne kjenner innom dørene der, og øker den rikdom som finnes derfor, med alt det der selve er. Fattig var du om aldri i livet du kjenner fikk, at mellom deg og de andre levende straumer gikk. Av tillit og varme som styrkte hvert band som til livet deg batt, og lar deg få kjenne, når alt blir gjort opp, at mer enn du gav, fikk du att.